Trening er ferskvare. Det kreves hardt arbeid over tid for å ha progresjon og fremgang. Samtidig må du ha kontroll over hva du gjør for å nå de målene du setter deg. Repetisjoner, serier, intensitet, øvelsesteknikk, treningsfrekvens og pausetid. Har du alt dette klart, sitter resten i hodet ditt. Motivasjon kommer og går. Ikke vent på den eller gi deg når den forsvinner. Vær dedikert og ta ansvar. Jeg kan garantere deg at det blir verdt det. Trening er ferskvare, men alle øyeblikkene du skaper, alle målene du når, alle de helsemessige godene du får, det er levetid. Nå kjører vi! Ain't no pulling me down, ain't no knocking me off of my feet, ain't no taking my crown. I'm lightning fast, give me my cash, I do what I say, spit it straight to your face. I never back down, never back down. Don't get in my way, don't get in my space, don't kill my vibe, this is my fate. It's a beautiful life, what a wonderful day. It's a hell of a night, going so hard, the devil a prayer.